gammel du da? 9. Jeg heter Gunvor Moxnes og er 86 år. Der storesøstera mi, hun heter Fatima. Og der storebroren min, han heter Mohammed. Hun er gammel 10, og han er gammel 12. Jeg var 10 år når vi ble okkupert av tyskerne, da, 9. april 1940. Husker dere noe fra Syria? Ja, jeg husker så mye. Hva husker du da? Det var en bestefar som vekket oss og sa at fremmede makter har inntatt byen. Fikk på oss klærne i en fart og kom ut i Munkegata. Og da var jo tyskerne opp gjennom hele Munkegata og tyske kanoner på Ramkloabakken. Vi går fra hjemme, altså de kommer fra noen islam og sier vi skal ha denne gata, altså dere skal gå i andre gata. På arabisk de heter Jesh al-Hur og Jesh al-Nizam og Daesh. De 3. Var det soldater? Ja, det er de 3 slem. Alle 3 var slemme? Ja, de er slemme mot hverandre, og de har gjort krig med hverandre. De tror at de hjelper sånn verden. Men de hjelper ikke, de bare gjør krig. Så var det den dagen vi opplevde at det var tyske og engelske fly over oss når vi var på selve vannet. Da. Og vi så jo faktisk alt at de skjøt på hverandre. Og da måtte vi krype inn, for da var vi livredde. Og så han har sånn. Hva er det på norsk? På norsk er det på norsk. Gevar? Gevar, ja. Han har den gevar. Og så han slåss en til meg, så gjør sånn jeg. Vi hadde jo begynt første timen og sunget og bedt Fader våre, og Sissi sin plass var tom. Og så går døren stilt opp. Så kommer Sissi inn med litt håndbagasje. Så går hun frem til frøken og legger seg i fanget hennes og sier, frøken, jeg vet ikke hvor jeg skal gå. Og så blir døra revet opp. Så kommer det 2 norske nazister, sivilkledde politi, og bare går frem og tar med seg Sissi. Brått mistet du en av dine beste venninner. Ja, og vet du, vi synes det var så urettferdig, for hun var en av oss. Hvorfor? Tenkte ikke på at hun var jøde, vi. Det var ikke noe annerledes enn oss. Det blir bombe på Ikke bombe, det går ned blokk. Bombe på blokk, og døde farfar. Og pappa min har mistet armen. Og når de ser pappa min har ikke arm, de tror han med noe. Han hjelper de som lager krig. Og de tar pappa. Og slå han og slå han og slå han. Og sånn og sier du jobber med de som lager krig. Pappa sier jeg lover, jeg gjør ikke det. Og han sitter 2 dager når han kommer på huset mitt. Jeg er kjemperedd for pappa, for han hadde et blåmerke i øyet, og sånn et stort øye. Når du hører om det som skjer i Syria, tenker du på den tida? Ja, men du vet at det de opplever i Syria, vet du, det er jo helt forferdelig. Det var ikke en sånn opplevelse for oss, vet du, under okkupasjonen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få til å forklare det. Det er jo så urettferdig.
Det er en menneskerett for å få leve i fred. Fred på jorden. Hei, god dag. God dag. Vær så god. Takk. Gunvor Mohammed. Ja. Det husker jeg. Hva heter mammaen din? Edith. Edith og pappa. Det er skikkelig vanskelig.